Harm og Hegseth presenteres av Burger King og Tine Iskaffe. Men Tarjei Sandvik Bo, han er med i en ny erotisk thriller, faktisk. Og Morten har møtt han litt grann og pratet om det. Jeg savner deg sånn. Det pene ansiktet ditt, den myke huden din, varme fra kroppen. Tarjei, hva handler den affære om? Det handler om Anita Lønstrup, som er i et forhold med en mann som er advokat, og så begynner hun som gymlærerinne, og så går det så dårlig som det kan gå, fordi hun blir endelig sett av Markus, og de innleder et forhold. Hvorfor er du her? Hvorfor jeg er her? Dette er vår hemmelighet. Som jo er deg, og hvordan er det å få seg elskerinne i 40-året? Det var virkelig en kul rolle. Jeg har virkelig sånn tenkt ofte at jeg tror jeg kan gjøre en sånn type rolle. Og når jeg var med riktig dame som var Andrea, som er helt rå i den rollen, så følte jeg virkelig at vi fant kjemien og at det var spennende å spille. Hvordan går man igjen en manus og sånt til liksom sånn sexscener og det som er? Jeg tenker ikke over at jeg spiller en erotisk thriller, jeg spiller drama på en måte. Og så legger de mer det på liksom, tonen etterpå. Men å spille sexscener er jo åpenbart en del av det å spille en erotisk thriller hvis du er en av hovedrollene. Og det synes jeg er greit. Blir man sånn veldig alvorlig, eller klakker man opp i latter, og det går litt gærent noen ganger? Nei, det kan fort være latter i mellom takes, men hvis det er latter i scenen også, så er jo ikke det helt krise, det er sånt kan det skje. På en måte, man er ikke dønn alvorlig alltid når man gjør sånne ting. Ja, det har jo blitt noen gymtimer nå. Både kanonball og litt forskjellige aktiviteter. Er det første gang du har hatt en elskerinne i 40-åra? Ja, det har jeg aldri hatt i virkeligheten. Sikker? Ja. Gud, han har grodd seg pen! Ja, jeg sa det til han. Først jeg sa, nei, møtte han bare sånn, du har jo blitt 7 år eldre på et halvt år. Ja, det har gått fort. Han var mye mindre enn han var Isak i skam, og nå har han bare blitt voksen mann med skjegg og... Ja, han var så, liksom, så, ble, så liten, sånn, og så plutselig så bare... Så er det her med... Han er så søt, han er så flink, ja. Han er så rå, og dette blir dritbra, rett og slett. Veldig god. Jeg elsker litt sånn sexy time on the telly. Ja. Og jeg er jo glad i erotisk... Altså, erotisk thriller er jo litt sånn 90-tallssjanger som vi har glemt. En ting er jo liksom... Ja, for jeg aner ikke hva det er for noe. Basic Instinct med Sharon Stone, har du sett den? Nei, men jeg har hørt om den. Du, men, jeg har ikke sett Basic Instinct. Den er legendarisk, det er erotisk thriller. Og så er min favoritt erotiske thriller er Shame. Shame. Det er Michael Fassbender som spilte i kjempesuksessen til Jo Nesbø. Åh, Snømann. Snømann. Han spilte veldig bra i den filmen, og den handler om New York, og det anbefales. Så du får se litt av hver. Herregud, men liksom erotisk thriller, det er liksom sånn skummelt mens de har sex, eller? Ja, da er det erotisk, da er det ganske mye seksuelt, og så er det thriller. Men er det noen som kommer inn og på en måte sånn, åh, Hyrdestund, og så kommer inn noen som bare, wow, skremmer de, og de skvetter de. Det er ikke erotisk grøss, det er ikke erotisk grøsser. Thriller er litt sånn at det er en nerve av dramatikk gjennom hele greia. Så det er litt sånn, åh, hva skjer nå? Og så er det litt ligging i tillegg. Jeg skjønner. Er det noe erotisk thrilleri i ditt liv, Vegard? Altså, det er alt. Der er det mørkt. Jeg ligger og ser på film fra Netflix. Jeg er med mine veninner på sofaen. Flott. Ja. Jeg tror Tarjei Sandvik Mo får ta seg erotisk thrilleri. Så er konklusjonen det. Vi gleder oss skikkelig til denne premieren. Hadde du sett for meg erotisk thriller? Hadde du det? Nei, jeg har ikke det.